Ja, dere får hjertelig velkommen til episode 8, blir dette her? Ja, 8 av kanskje jeg gjennomfører. I dag tar vi hele dialekta på totning. Nei, jeg bare tuller, vi gjør ikke det. Ok, hva er det som skjer her? Jeg har en følelse at dette er en boss, altså. Jeg har det. En sterk følelse. Ja, det. Se her, ja. Hva er det du gjør for noe? Hva er det du gjør for noe? Oi. Ok, se her, ja. Alright, ok, så det er en eye-shooting laser buzz. Oi, nå skal jeg komme med en god vits. Skal jeg komme med en skikkelig god vits her. En god gammel slager på kanskje gjennomfører. Da sier jeg... Eyelay! Jeg sier det på nytt, ja. Eye laser, sier jeg da. Og så ler alle, vet du, som har følt meg på kanskje gjennom... Aha, ok. Det var det jeg trodde. Den der er lei! Den er lei! Det blir sånn grinunge når jeg spiller videospill. Men da skyter vi deg med en gang, da. Så bare gjør vi sånn, da. Så er vi safe. Det er det, vet du. Åh, det var akkurat det, ja. Ok, hva gjør du nå? Åh, shit, ny animasjon! Super Giant Laser! Skal du gjøre nå? Oi. What you gonna do now? What you gonna do? Oi. Åh, herregud! Hva i all verden skjedde der? Jeg fikk ikke tid til å se hva som skjedde engang, jeg. Da er vi der først, da. Sånn, da. Der, vet du. Så kommer giant laseren. Da må vi hoppe unna. Sånn. Og den kommer ikke helt tilbake igjen, så da står vi sånn, bare for å være safe, litt til venstre. Klar til å blæse den. Er vi sånn? Pass oss for laseren. Og denne gangen her skal jeg faktisk prøve å se hva det er som skjer. Ok, hva er det som skjer her? Åh, ja. Nå tror jeg vet hva som er greia. Jeg må bli blå i midten, tror jeg. Fordi da kan jeg tiltrekke sted. Ok, ja. Vanskelig å prate. Sånn. Ok. Dette er egentlig tøff på å sette her også. Jeg liker sinnssykt godt den effekten der. Den er så jævlig tøff. Jeg er litt sånn ekkel av den bossen der. Sånn da. Eller? Ok, nå gikk litt for fort igjen. Det som er leit, vet du, det er at slaga mine, det som pleide å være slå-knappa før, det er jo nå byttet ut, vet du, med den her våpenet mitt. Så hjernen min spiller med et lite puss en gang iblant. Den så det ikke ut som jeg rakk, men... Ok, så jeg må bare rett og slett få det på den hoppinga mi. Når jeg hopper herfra, så må jeg være sykt nøye på å hoppe akkurat samtidig mens jeg aktiverer kraften min. Så tror jeg ikke det går. Sånn, og så er vi blå. Etter det her da, så er det bare å gjøre sånn her, eller? Så er det bare å fortsette? Er det det, liksom? Her også? Oh shit. Det ser ut som det er det jeg skal gjøre. Ser ikke ut som det er noe mer i gåsene enn det. Oh shit. Oi! Wow. Krasja han igjennom gulvet? Var det det som var greia nå, eller? Jeg føler jeg blir gammel, for jeg ser litt mye galt hva som skjer. Screechake. Sånn. Ok, så nå skal jeg holde meg til høyre nå, eller? Skjønner jeg ikke helt. Kanskje jeg bare skal gå til venstre og høyre? Nei, sikkert det, vet du.
Men ja da, jeg datt jagger gjennom gulvet. Det var litt tøft, tenkte jeg. Nei, Mattis! Etternavn! Transformers, more than meets the eye. Herregud. Nå vet du hva, nå tar du litt for mange sjanser her. Og som alle vet, som følger med litt på kanskje gjennomfører, vet jeg at mantraet mitt, det er... Ikke ta for mange sjanser. Ikke ta for mange sjanser. Ikke ta for mange sjanser. Ok. Bli blå. Dropp ned. Teleport. Og blast. Ok. Så nå slår den gjennom bakken. Og da må du bare drive til venstre. Sånn er det. Nei! Ok. Men, får jeg skutt nedover da? Når jeg er i lufta? Jeg vet ikke om jeg testet det, fordi det så ut som jeg slo. Men den slåfunksjonen skal jo være deaktivert nå som jeg har det våpnet. Er det ikke det? Ok, ok. En gang til. Ok, så vi holder oss på en side til vi har lader opp, og da beveger vi oss mot den andre. Sånn. Prøver vi oss. Der traff den meg jo ikke! F***en! Ok. Nei! Pan! Jeg er så jævlig lei nå. Å, herregud. Fy f***. Så lei. Åh, jeg hater videospill. Åh, herregud, jeg hater videospill. Jeg gidder jo ikke å bruke så lang tid på boss. Jeg gjør ikke. Masse cred. Masse cred. Heder og ære, for så vidt. Til kanalen, norske kanalen Retrospill. Som liksom spiller etter 5 timer. Spiller sånn 4-5 timer. På en jævla bane. Og så klipper du det ned til sånn 15 minutter. At du klarer! Null forståelse for at du gidder. Null forståelse. Jeg kjenner jeg blir sint, jeg. Ok, nå har jeg en god feeling. Helt til venstre. Vent til den lader opp. Og gå mot høyre, gå mot høyre. Nei, ja, men det er jo ikke drit, faen! Åh! Vær så snill da! Det føles jo ikke rettferdig engang! Stør til venstre. Oi, oi, oi. Klarte jeg det? Shit. Shit, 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 shit. Wow. Det var julenissen. Hvorfor gjorde han det? Wow. Wow, wow, wow. Hvorfor ikke? Ok, så jeg datt ned den sjakta... Ok. Jeg datt ned den sjakta jeg beveger meg opp på, vet du litt. Det var litt kult, da. Så da er vi tilbake til begynnelsen, da, eller? Dette er jo helt til begynnelsen. Oi! Jeg kan... Upps. Ok, nå har jeg ikke peiling på hvor jeg skal hen. Nå skjønner jeg ingenting. Altså, jeg så at det sto... det gikk noe sånn 15... Hva er det så for noe? Oi! Her er det noe som skjer, da. Hæ? Ok. Ja, men jeg har 15 scroller for å komme inn. Er det det som er greia?
Kan jeg få vite hvor mange scroller jeg har, da? Sånn, hvor kan man se det? Pause, så ingenting. Den kartmenyen. Så er det ingenting på. Hva faen skal jeg gjøre da? Nå skjønner jeg ingenting hvordan den julenissen hjelper meg også. Hvorfor ville han hjelpe meg? Han har da ingen grunn til det. Jeg trodde han var bad, ja. Ligger nå og sover. Hei, ho, tipp og tå. Som en alla sauer. Reven sover også nå. Med halen under hodet. Mama saw some poison.